Så jeg spent på hvor mange dager vi får på ferie. Vi var på ferie for 2 år siden I Sverige. Hvor mange dager nå? 3 netter. Hæ? 3 netter, ja. Til sammen? Ja, ja, akkurat faen. Vi var på en campingplass I 2 dager. Vi hadde ikke, fikk ikke reise på noe shopping, ingenting. Måtte være der var Leikeland og badebasseng og alt, og så måtte vi reise. Nei, men det jo et helvete. Uff, det var en opplevelse. Så nå har han sagt at vi skal være I uka, da. Ja, 5 dager. Nei, nå sa du søndag I går. Ja, ja, men det 5 dager. Det er jo mandag til fredag I veka. Nei, du sa søndag. Jeg har ikke lyst på ferie. Faen, sitte I bil og helvete. Kjøre rundt sin annen dulling og bruke på penger overalt. Jeg hater det gangen, da.